Velkommen til Joakim og Julies videoblogg 2017. Som vanlig så har jeg ikke t-skjorte på meg, og så spiser vi nøtter. Ja. Alright! Velkommen til Julie og Daniel sitt videoblogg! Yeah! Endelig arrived etter en 5 timers lang flytur, og 1 time venting på bag. Er du glad, mamma? Ja, jeg er happy deluxe. Jeg har ventet på dere helt masse. Plutselig så var dere der. Plutselig var vi her. Poppa fram, ja. Så her kjenner vi igjen Joakim fra fjors videoblogg. Fortsatt i bare overkropp, ja. Hva er det du lager her nå? Det er tunfisk sandwich. Med riskaker? Det høres kanskje ikke så godt ut, men det er ikke så veldig godt heller, men det... Neida. Det forsvant hele salamin der. Her må man grebbe det man skal ha før det er noen andre som tar det, ja. Det skal være noe. Ja, men bare kjente på til dansen. Yes, her har vi første shopping på Gran Canaria. Kesam, skinke, sukkerfri shreps. Fokuser. Sololje og tomat. Yoghurt og hvitvin. Cooking from the soul! Kalkunpølser, så det er ikke så ille. Å nei, ok. Så du har laget omelett med kalkunpølse, og her har du havregryn. Ja, dette er egentlig til Jeanette, da. Så du lager både til deg selv og til kjæresten din? Ja. Det er snilt. Hun er fortsatt under dyna. Vi er jo på ferie. Ja, det er sant det. Da må man få lov til å sove lenge. Ja. Men mindre du sover i stua, da blir du vekt av alle de andre, ja. Hei, hei, folkens. Er vi klar på trening? Er du fornøyd med gymmet? Det er fint gymmet her. Hva er det du trener? Hæ? Hva er det du trener? Jeg skal ha litt sånn knebøy da, men litt sånn vondt i det der kneet, så må jeg ta det litt rolig. Ja. Nå har vi jo spekulert i en time nå før treninger, så ja. Jeg får i hvert fall få varm opp. Du er jo drafast, det er ingen problem. Fem nummer
Come on! Litt sånn crossfit-stil, da, David. Det bra. Come on! Hey! Hey! Gutta, vi fornøyd med økta? Tja, litt slapp, men... Du skvotta jo som en gal, Joachim. Ja, men det er ikke sånn som det en gang var, nei. David, du tok jo pull-ups og holdt familieæren i behold. Veldig bra, vet du. Engun? Fornøyd med økta? Alright! Making pre-workout, eller... Post-workout. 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 Sjokolademelk. For kids. Selvfølgelig. Mm. Og så skal vi se, her har vi en åpnet eggpakke. Det er egentlig sånn det skal gjøres på forhånd, da. Ja. Du kan filme min mat imens. Uncut. Dette her er bare queso med yoghurt oppe. Enkelt og greit. Ja, da tar vi egget... Sikkert mange av dere. Mm. Det var ikke meningen at det skulle skje, men... Ja. Du skal det oppi? Nei, en plomme gjør ikke noe. Poenget er egentlig å få eggevita, da. Men Joachim, mesteparten av proteinene ligger i plomma. Ja, men det fettet gjør at fordyrelsen går mye tregere. Så da kan du heller spise fett senere på noe annet? Ja. For nå har vi nettopp vært og trent. Ja. Ja. Den unnskyldningen kan jeg gå med på. Det er skikkelig funky lukt her nå, bare sånn at dere vet det. Ja, jeg lukter svettig som fy, altså. Sorry. Jeg har vært på trening nesten, så. Ja, så da er det... Men da følger jeg meg, dette er en historie. Nei, så en sånn, dette er litt sånn, hvis du har lyst da. Har lyst til å ha litt kokossmak i proteinshaken. Det er faktisk veldig godt med sjokolade og... Kokos. From the soul! Cooking from the soul! You hear me? Cooking from the soul! Har du noe mer oppi der nå? Neida. Så da har jeg bare mikset det sammen? Nei, nå var det... Det var litt seilt dette her, Joachim. Ja, men... En godt moden banan. Banana! Altid god. Vitamina, proteina! Banana pouch! Du får bare sette dette her på chatfilm. Ja, det må nok det, altså. Siden den litt for liten, så gjør vi bare sånn her. Skal vi se. Ja, det tar for lang tid, dette her. Nei, blir... vent litt her nå. Da er det jo høydepunktet. Taste. Sunday. Mmm! Deilig, asså! Ok, David. Kan ikke du introdusere deg selv? Fortell seerne hvem dette er. Ja, altså... Jeg heter David, og så jeg jobber med frukt og grønt. Så denne gangen her så har vi med oss en frukt og grønt ekspert. Ja. Hvem er du i syskenflokken? Jeg er eldstemann. Du er eldstemann, ja. Det er det eneste som jeg løfter på, egentlig. Det er jo banankasser og potetkasser og frukt og grønt, egentlig. Og han der, kanskje? Og han der. Han er selvfølgelig. Er du fornøyd med dagens trening, David? Ja, det... Litt variasjon fra bananløfting. Det var... Nå kjenner jeg armen din, for det sånn. Nå er ikke... Du må se på bicepsfleksen din, nå. Ja, det er avfossarmer, det, vet du. Følg med på munnen, han gjør det. Ja, munnen er veldig... Har du noe... Har du biceps, kan du gjøre sånn med armen? Sånn, ja. Og så sånn med munnen, da. Sånn. Der, ja. Dritbra, Mikael. Det er ikke tvil om at du er en rafoss, i hvert fall. Og så sterk. Å, fy, så hør noe sterk med deg. Det er bra, sønn. Ja. Nå ser vi ut som på vårt beste. Ja, jeg vet ikke det. Nå? Jeg har ikke husk på meg sminke. Ja. Ikke heller. Velkommen til Joachim og Julies videoblogg 2017. Som vanlig så har jeg ikke t-skjorte på meg, og så spiser vi nøtter. Ja. Ta imot! Ja, akkurat samme som i fjor. Hva er nytt siden i fjor, Joachim? 2 kilo lettere. 10% ekstra fett. Samme her.
Neida, men vi veldig tilfreds. Tilfreds. Tilfreds? Tilfreds, så... Det da broren vår. Jeg har allerede introdusert ham. Det nok for denne gang. Ha det. Ambassadøren. Ja, du har kunnet være midtpunktet, så... Ja. Nei, du, jeg kan synge en sang, så kan du holde takta på puppene. Så kommer den dobbelt en. Du-du, du-du. Ja, det var nesten. Jeg sier stopp mens... Da vinker vi med underarmen dere. Ha det.